For alle lyttere og tilskuere her, hvordan denne buttpluggen fungerer. For den en litt spesiell buttplugg. Det ikke bare en vanlig buttplugg som putter opp i rumpa, ferdig med det. Det altså en svart, relativt liten sak som kan blåses opp. Og den fra å se ut som et bittelite Eiffeltårn, så blir den en kjempe Hindenburg. Ja. Det jeg er jo ikke, altså jeg er jo en helt vanlig heterofil fyr, jeg. Ja, helt sikkert. Det eneste jeg på en måte har fått opp i rumpa når vi har sjekket prostataen en gang. Og det er jo bare en tynn legefinger. Ja, ikke sant? Ja. Men dette er ikke en tynn legefinger. Nei. Dette er en svart plastfinger. Ja, jeg tror jeg skal gå bak her. Ja, du har på deg tatt på deg slåbrok. Og ja. Du er sånn at selve styringsapparatet skal henge ut av et hull på siden, slik at Bjarte kan styre denne buttpluggen mens du synger den nydelige balladen. Det meste av greiene kommer jo ut av et hull bak, og så vil vi legge det opp videre opp til et hull i siden av slåbroken. Ja. Og da kan jeg altså pumpe opp denne buttpluggen. I tillegg så er det altså en ganske kraftig vibrator. Ja, hvordan er det? Kan du høre oss bak der, bak skjermbrettet? Ja, jeg hører dere godt. Ja. Jeg driver og setter den inn med glidemiddel. Ja, ok. Har du smørt inn ratatan din også? Ja, jeg gjorde det, tok litt grann tidligere i dag for å være klar. Det har vel dere også gjort, regner jeg med? Ja, vi slår alltid litt. Smører alltid ratatan inn litt grann. Ok, nå gjør jeg det. Ja. Nå gjør jeg det. Ok, dette er live altså. Bare nå. Okay. Hører vi nå? Vil du høre på en måte at stemmen din forandrer seg når du har fått den på plass? Vet du hva? Altså, rumpa mi var ikke laget for dette. Ja, kom igjen, mann! Ta i! Ok. Vet du, ok, jeg skal ta på meg. Ok, jeg må bare ta på meg. Nå den på? Nå den på. Den inni rumpa din. Fantastisk. Hele. Ok, jeg må passe meg så jeg får dekket meg litt tid her. Bare gi meg litt tid her. Ta den tiden du trenger, du. Ja. Ok, vi har også fått inn en gitarrist her som skal spille. Ja. Han den sorte gitarristen. Anonym for anledningen, for ikke ta fokus fra... Ok, ja, da jeg klar. Nå kommer jeg ut. Okay. Oi, hva var det? Ok, det går fint. Trenges deg på mikrofonen. Ok. Oi, så trist du ser. Yes. Ok, du får styre dette, Bjørte. Ja. Har du funnet på... hvem som fant på dette, egentlig? Jeg vet ikke, fant på i fellesskap. Ok. Kjempegod idé. Hvilken sang du har lyst til å... Faen. Og vær forsiktig, vær forsiktig. Ok, sangen jeg har valgt det er klassikeren, hallo. Oi, hei. Klassikeren, halleluja. Nice. Ok, bare slapp av litt, Bjørte. Now I heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. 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 Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight, Bjarte! She tied you to the kitchen chair, she broke your throne, and she cut your hair again! You broke into the hallelujah. Alle sammen. Halleluja. Halleluja, er det på maks? Halleluja. Tusen hjertelig takk. Nei. Steinar Sagen, mine damer og herrer. Okay. Jeg setter i gang en ny låt. Jeg skal ta med den skrukne kroppen din bak der, du. Vi skal høre Paperboys vi med Lonesome Traveler. Det var en lonesome travel.